Jeg ble invitert til Gamescom og Tyskland av EA Sports. Jeg er derfor sett på som en av gamechangerne som formidler dere tidlig innhold av FIFA 18. Sett en stor pris på muligheten og nyt innholdet. Yo, folkens! Og det er en glede å velkomne dere til den første FIFA 18 kjemperelaterte videoen jeg har til dere. For nå er det faktisk innhold fra FIFA 18 som jeg legger frem foran dere. For dere som har demoen, så kan ikke dere spille med Norge og norske spillere. Det kan jeg. Fordi jeg var åpenbart på Gamescom, og her kunne jeg spille inn hva enn jeg ville, og jeg ville gjerne se på fjesene til rett og slett norske spillere. Derfor har jeg 20 stykker lagt frem foran dere i dag, pluss Niklas Bentner. Gjerne si meg hvem spillere dere gjerne skulle sett enda bedre, om dere synes noen var kjempedårlige. Det er åpenbart noen som er kjempebra, fordi de har gameface, men det er, sånn, det er noen som er veldig skuffende, for å være helt ærlig. Dette er video nummer 1 av totalt sett 2 i dag, så hvis dere kliner til like-knappen, la oss si 2000 likes, så kommer det en ny FIFA-video som viser dere noe helt annet angående FIFA 18 senere i dag. Dette er også tatt opp fra Gamescom. Det var de to videoene jeg tok opp, så de kommer ut i dag hvis dere bare klinte like-knappen. Bare bang, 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 bang. Bare klinte igjen. Men ja, la oss kjøre på med nordmenn. Nummer 1 er denne karen. Det er rett og slett Rune Almenning Jarstein fra Hertha Berlin. Han er rett og slett en solid stoppekjempe. Han er åpenbart navnet min, som jeg har presentert mange ganger. Han har veldig merket flyttet ut nå, da. Men dette er han på FIFA 18. Altså, han har ikke gameface, og det synes jeg er litt rart, for det er andre på laget hans som har gameface, og han har ikke helt kommet der enda. Jeg skulle likt å sette, men det var i hvert fall trinnet hans. Vi har Jonas Svensson, som nå er i AZ og Eredivisie. Nok en gang en kar som ikke har gameface, og jeg skulle gjerne ønske at EA hadde lagt litt mer innsatt inn i nordmenn. Jeg forstår hvorfor de ikke gidder det, for vi er jo dårlig sett internasjonalt åpenbart, men ja, altså, det var ikke den dårligste ikke-gameface-karakteren det der. Håvard Nordtveit, derimot, han har gameface han, og han ser veldig lik ut. Som dere ser på det bildet her, så har han skjegg, han har lang lugg, litt sånn halvlangt hår egentlig, men veldig, veldig, veldig solid der, altså han er helt lik. Tore Gynesen derimot, han har ikke hår på huet, men veldig bra skjegg, det skal han ha faktisk. Rosenborg kjempa der, han er en av totalt sett 3, tror jeg, som jeg har fra Rosenborg her. Tore Gynesen, en solid spiller, ikke det mest solide trynet på FIFA 18, må helt ærlig drømme det, men så det kunne vært verre sett utifra forutsetningene. For Alesami derimot, han ser ikke mye ut som seg selv. Han har skjegg her, ikke noe hår, vil du merke. Men altså, se da, han ser som et alien. Han ser helt rar ut i trynet. Og det irriterte meg kjempemye. Altså, jeg synes ikke det ligner så å si noe. Du har hudfarge og sånt, men altså, det er det. De må gjøre litt mer innsats. Samme med Mohamed Elionossi her. Han er veldig skuffet over. Bare vent og se her. Jeg husker ikke hvordan han så ut på FIFA 17. Men hallo, de har ikke prøvd litt engang. Det er kjempetrist at de ikke gidder, og spesielt med en Basel-spiller. En Basel-spiller skulle du tro at de ville legge inn en ekstra innsats. Satte Berge derimot, spiller Genk, vært linket til La Liga-overgang, men det ble ikke noe av det i sommer. Derimot, trynet hans på FIFA 18. Ja, de kunne vært verre, de kunne vært bedre, men nok en gang jeg skjønner prioriteringen. Han er en sølvspiller liksom, så nei, jeg skal ikke blame EA for den. Det er helt greit utenfor forutsetningene. Så vi, den stolte kapteinen vår, Stefan Johansen, spiller nå i Fulham, og har vært linket litt her og der egentlig, men jeg personlig synes han er en veldig solid spiller, spesielt på klubbnivå. Altså, ja, her har han jo klept seg da, men jeg vet ikke om han har stått veldig langt hår nå. Utenfor lengden så synes jeg det ser greit ut. Utseendemessig så er det bare en sånn standard FIFA-spiller egentlig. Derimot Side, han har nå gått over til ja, hvor er det? I utlandet i hvert fall. Det er en Champions League-klubb, så ønsker jeg lykke til der. Vært en god spiller for Vålerenga. Kommer nok mest sannsynlig til å bli samlet der. Litt samme som Alesami. Det er litt sånn, tar default-trynet til den stereotypiske, liksom sånn bare regen, og så tar de og putter på noe skjegg, og hver er det ikke. Men så har vi Ole Kamara, første av de nye gamefacene. Jeg tror ikke han har hatt det tidligere, men Ole Kamara har nå offisielt et gameface, noe som er kjempekult, for min del i hvert fall. Jeg har ikke sett det, og altså, han ligner kjempemye, så det der er stas. Deretter har vi back-to-back med rett og slett gamefaces. Her har vi da, og nå fikk jeg hele jernteppet, Per Siljan Kjellbredd, beklager. Han har da, han er veldig lik, og jeg glemte å filme trynet hans, så derfor må jeg bare zoome inn nå. Men han hadde samme i fjor, han har langt hår, og that's it egentlig. Deretter har vi enda en med gameface, det er Joshua King, og han er innenfor en stor upgrade. Får han gullkort, får han sølvkort, det gjenstår å se. Jeg gleder meg i hvert fall. Han har et veldig bra utseende på FIFA 18, det er helt likt. De har til og med fått med fringen, liksom panneluggen hans, så jeg er meget fornøyd med den. Ørjan Nyland derimot, spiller i Bundesliga 2, og har ikke fått gameface dessverre. Han ser ut som han gjorde på FIFA 17. Samme, du har luggen bakover, slicked back, med langt hår, og ja, det er egentlig det. Han ser samme ut som han gjorde i fjor. Omar El Abdelawi,
Hurra, hurra, vi har Gameface. Jeg tror ikke han hadde Gameface I fjor, om jeg tar helt feil. Det kan hende han hadde det, men nå har han I hvert fall det, og det deilig å se. Han var da I hull, så han fikk sikkert facecannen der. Og han ser bra ut, altså han ser veldig bra ut. Det prikklikt. Skulle ønske de kunne gjort for alle, men jeg skjønner jo at det tidskrevende nå da. Nok en facecan her. Vi har da Alexander Tetti. Han har hatt det lenge. Jeg tror det var når Norwich var oppe I den øverste divisjonen, altså Premier League. De fremdeles I championship, men hvem vet, kanskje han kommer seg tilbake igjen. Tetti I hvert fall en solid spiller, og jeg setter han egentlig øverst alle FIFA-spillerne fra Norge. Veldig fine sets, og litt sånn Yaya Toure-type. Deretter har vi Martin Ødegaard. Veldig anticipated. Ser han annerledes ut? Og ja, det gjør han. Han ser rett og slett ut som egentlig seg selv, pluss minus. Han ikke facecan, men han har en ny klipp. Og det så på tide. Jeg tror denne helt custom til han. Jeg har ikke sett en klipp på noen andre, og jeg liker det. Hvis du ikke skulle ha liksom facecan, så synes jeg det der det beste du kunne forholde til, faktisk. Men, når vi snakker om facecan, så har vi denne karen her. Markus Henriksen. Nok en gang, han har scannet fra PL. Nå har åpenbart hull rikket ned, da, RIP. Men fremdeles, han har fått facecanen, og han ser nydelig ut. Jeg tror ikke han hadde facecan I fjor, men nå har han det. Så det deilig å se. Altså, han prikklik. Det ikke noe å si på det. Nydelig å se, rett og slett. Mads Møller Dæhlie spiller nå I... Tror du fremdeles Tyskland 2, om ikke de har rykket opp? Jeg litt I tvil, men... Nok en gang med Martin Ødegaard, han har fått sin egen haircut, og jeg synes det gjør mye, altså. Han ligner ganske mye utifra null facecan, men så igjen, altså, de kunne jo gjort en litt bedre innsats når det kommer til ansiktsstrukturen og sånn. Ansiktsstrukturen, mener jeg. Men så ikke jeg helt ut som Mads Møller Dæhlie, for å være helt ærlig. Deretter har vi Martin Samuelsen, nok et stort, stort talent fra Norge, og... Ja, hva skal vi si? Ligner, til viss grad I hvert fall. Det samme som Dæhlie og med Ødegaard, altså... Hårklippen der, men trynet han ligner litt på Isak fra Skam, egentlig, for å være helt ærlig. Også den her, Fredrik Ulvestad, han har fått facecan for Burnley, han nå på utlandet I Charlton, men det nok et facecan fra Norge, og det deilig. Ikke sånn at vi kommer til å bruke så mye, for han ikke så kjent for nordmenn, egentlig. Han gikk over fra Ålesund til Burnley for et par sesonger siden, og nå han på utlån. Ser bra ut, altså, det ser som Ulvestad, og du kunne ikke gjort noe bedre innsats. Og da vi Niklas Bentner, vi avslutter jo med danske skjær. Jeg tok det egentlig litt fordi han Rosenborg-spiller, og derfor han... Ja, han har tilhørighet I Norge på en eller annen måte, og derfor tok jeg med. Ser bra ut, akkurat sånn som I fjor, og her har vi også de nye draktene til Rosenborg, som ser meget solid ut. Så dette spillerne. Håper du har god inntrykk. Så yes, folkens, det var det. Jeg vet ikke enda om Solskjær I spillet, det kan jeg ikke si noe på. Jeg aner ikke. Facecans var bra. Jeg utlot spillere som Helland og Tarik og sånt, men det var fordi jeg glemte det. Jeg hadde egentlig stallen. Men vi hadde så lang tid, og jeg var litt stresset og sånt, så det var det jeg klarte å få til. 20 spillere, synes det solid, I hvert fall de som har facecan. Resten, not so much. Det noen, jeg synes Ødegaard den sterkeste av de som ikke har facecan, men du ser litt på ansiktsstrukturen og sånt, altså... Det ikke helt der det skal være, da. Men jeg håper dere likte det. Gjerne kommenter hvem dere synes var verst, og hvem dere synes var best. Eventuelt sett hvem dere ville se forbedret. Jeg personlig ville sett en mye bedre Elionossi enn Mohamed Velomarke. For han en god spiller, og jeg synes det det mest positive vi har på landslaget om dagen. Altså, han god både for Basel, og jeg synes han har vært sporadisk god for landslaget også. Ikke at det så lett, for hele gjengen jo helt elendig. Men, det var nordmenn. Nok en gang klinte like-tappen for en ny video på FIFA-18 senere I dag. Så det kommer til å bli helt sjukt. Jeg skal pushe ut innhold. Jeg I London akkurat nå, kommer hjem snart, så jeg kommer til å lage mye innhold på demoen. Norge et vakkert land. Fjell og dal, hav og strand. Men våre vintre kan bli kalde. Grønne sløv på nakne trær. Varsler at en tid nær. Som byr på spenning for oss alle Våre beste menn Skal ut I strid igjen Kom igjen I dag Vi gir alt Alt for Norge Offrer alt
ellers så håper jeg dere har likt denne videoen. Det har vært gøy, og tusen takk til EA nok en gang for at dere har fikset de mulighetene her for meg. Så det har vært veldig moro. Det her eksklusivt. Jeg tror ikke dere kommer til å se det her før 27. igjen. Så dette var fjesene dere kunne se frem til nå. Ellers så jeg har vært Handulle, du har vært en legende. Vi snakkes i en helt annen video en helt annen gang. Adios.